Ventetiden er endelig over. Jeg har gledet meg som et lite barn til spillet her. La meg introdusere deg for Battlefield 1. Alright, så fra den første gangen jeg så traileren til Battlefield 1, så ble jeg helt målløs. Jeg hadde ingen anelse på hvor jeg skulle gjøre meg, for det spillet her så ut til å være årets råeste spill. Men uansett, hjertelig velkommen til Battlefield 1 Open Beta. Akkurat nå så er jeg inn i spillet her nå, jeg kan velge med mine klasser. Jeg har spilt spillet i snart 10 timer, så jeg har en del kunnskap om det. Vi har de 4 vanklassene som er solgt, vi har medic, vi har support, og vi har scout. Personlig så er jeg veldig glad i scout-klassen, for jeg er superglad i å snipe, og være en luring som ligger og holder på å skyte andre folk, og ha det kjempeartig der. Men jeg har også en personlig favoritt som heter Cavalry Class, som jeg da å spille med hest. For det er våpenene til den klassen her som jeg synes er så interessant. For det første så har klassen, altså spilleren, figuren, har også rustning på seg som tåler litt mer enn andre klasses. Og våpenen hans er 1-2 skudd før du får tatt fienden. Så det er helt crazy hvor insane bra det er. Så det som er artig med det her, at selvfølgelig så har jo den klassen her hest også. Så jeg kan ta faktisk og... Skal vi se om jeg finner fiende her nå? Jeg så, men der er fiende, vet du, ja. Så jeg kan faktisk ta og... ta og kutte fiendene to. Det synes jeg er kjempeartig. Jeg må passe meg litt randre for andre der bilene der. Skal vi se, det er fortelig kompis. Oi, jeg traff en. Nydelig. Ja, nå passer jeg for deg granaten, altså. Jeg har ikke lyst til å betale dem. Og den hesten her hopper jo som bare det. Det er jo helt crazy. Men i alle fall, nå spiller jeg modusen som heter Rush. Den går for så vidt egentlig litt fortere enn det når du har med hele mappet. Nå blir det litt sånne avsperret områder, så du må ta de her objektivene. Du må bare ta og tenke på objektivene, og så må jeg eksplore dem for å gå videre. Og da skal fienden selvfølgelig stoppe oss for å unngå å komme videre, rett og slett. Og jeg må ærlig innrømme hvor latterlig OP og hvor mektig den klassen her er. Det er helt crazy hvor bra den klassen her er. Akkurat nå så bruker jeg Cavalry Class, en naturlig favorittklasse. Nå får jeg jo ikke til å skytte av dere her, selvfølgelig ingen av mine skuddene traff for rekisten her, jeg skjønner ikke det, hvorfor ikke. Men det som også er greia med det spillet her, i hvert fall en, at du kan egentlig ikke skyte rett på. Du må egentlig skyte litt før dem, fordi at det her er ikke som CS, det her er ikke som Call of Duty, og det her er egentlig ganske out of the ordinary da, som heter så fint på engelsk. Det er veldig, det er et utrolig unikt spill, og derfor digger jeg det her spillet så utrolig masse. Og for å være åpen beta, så er jeg virkelig imponert over grafikken på dette spillet her. Det er helt sykt hvor bra grafikker det her på absolutt alt sammen, fra steiner til rustning på hest. Det er helt crazy. Skal vi se, det var sånn at jeg faktisk drept meg, og nå har jeg ikke noe liv igjen. Det som jeg også liker med det her Cavalry-klassen som tilhører hesten, er at du faktisk kan gi deg selv ammunisjon og liv. Kanskje litt juks, men seriøst, det er jo latterlig hvor oppe denne klassen her. Det er en veldig, veldig personlig favoritt. Skal vi se, der vet du, jeg tok han ut. Kjempebra. Skal vi se om jeg får den her også. Kom igjen, reloader for deg, kom igjen. Jeg skal ikke kille her. Nei, ikke drept meg bak. Skal vi se, kom igjen da. Der vet du, nydelig. Hvordan i alle dager var dere der headshot, lurer jeg på. Men ja, jeg tok den i alle fall, og det er i alle fall viktig for meg, så ikke jeg er død. Våpenet her fungerer jo også superbra som sniper, for den skyter jo kjempelangt. Jeg vet ikke hva det våpenet her helt heter egentlig. Jeg tror det er 1980 et eller annet av noe slag Rifleman, tror jeg heter. Men det er helt vilt hvor bra våpenet her er. Jeg er en veldig, veldig stor Battlefield-fan, og det har jeg egentlig alltid vært, siden jeg spilte Battlefield 2 på PlayStation for noen år tilbake, og da ble jeg helt hektet på spillet, og jeg ble jo egentlig helt slått ut på hvor bra Battlefield-spillene er, og alltid for så vidt vært fan av spillene her. Så som jeg sa tidligere, så har jeg nesten brukt 10 timer på dette spillet her og testet det allerede. Og det har seriøst vært 10 timer som har gått ekstremt fort. Jeg har nesten ikke merket det. Det føles som om jeg har gått et kvarter egentlig. Men vet du, dette spillet her er så utrolig bra at jeg
Jeg vet ikke. Skal vi gi det terningkast, så det er garantert en sekser uten tvil. Skal vi se om jeg får han der da? Treffer han. Akkurat nå så spiller jeg med scoutklassen, og der ble jeg skuttet av han der, herre Jesus. Det som også er veldig, veldig kult er at hvis du spiller stridsvognsklassen, altså hvis du spiller tankklassen, så har du faktisk muligheten til å faktisk kjøre over masse gjerder og bygninger og bare ta dem ned. Men nå er det det siste pointet som blir tatt, så vi skal ta og vinne det her objektiv A. Veldig, to veldig raske kill der, man har et veldig, veldig fint overkill der. Men det der, klassen til hesten er jo helt latterlig hvor bra det. Skal vi se, får jeg bare ut han der, så forhåpentligvis skjøt kompisen han der det. Så jeg tar han rett og slett ut da. Fire veldig, veldig, veldig raske kills, får jeg si. Skal vi se, får jeg tatt ut den her også. Nydelig. Det er så fint, det er så fint. Får vi bare tatt ut den siste her nå, så blir jeg veldig, veldig glad, og da har vi vunnet kampen. Jeg så deg, vet du, kompis. Det er en sjans, bare one-shot han rett i hodet, vet du. Det er så bra. Det er så bra. det er jo latterlig hvor bra det klassen her. Vet du, spillet blir så mye mer artigere når du virkelig har en klasse som er så oppe. Det er heller ikke så veldig mange som vet av den heller, så det gjør jo egentlig alt bare 10 ganger mer morsomere. Og nå ser det ut som det gikk ut til at vi vant, og det gjorde vi. Victory. Skal vi se en KD på 24 kills og 4 deaths, det må jeg virkelig tørre påstå og si at jeg ikke er så ille, altså. Jeg storkoser meg med det spillet her, så det syng etter. Så vet du, jeg må si tusen takk for at du så på episoden her av, eller for at du så på første trykket mitt av Battlefield 1. Det var et utrolig bra spill. Jeg gleder meg som et lite barn til spillet her kommer ut for fullt og ikke er bedre lenger. Det er cirka en måneds tid til. Så det er veldig kult om du kunne vist din støtte med å klikke en tommel opp, gjerne å kommentere og gjerne å abonner, så får du ha en riktig fin dag videre. Snakkes vi i morgen med en ny video, ok? Ha bra!